Velkommen til Trøndelag og til denne presentasjonen av elektrifiseringsprosjektet på Trønder- og Meråkerbanen. Visste du at Trøndelag fikk en av verdens første vekselstrømjernbaner allerede i 1908? Den privateide Thamshamnbanen ble etablert for å frakte malm mellom Løkken Verk og Thamshamn. Det skulle gå nesten 60 år før neste elektrifisering kom med Dovrebanen til Trondheim. Og først nå, langt over 100 år senere, blir Trønder- og Meråkerbanen elektrifisert. Med elektrifiseringa gjør vi jernbanen til en enda mer miljøvennlig reisemåte, og ikke minst også sømløs i overgangen til elektrisk drevet jernbane i Sverige og resten av Norden. Dette står i skarp kontrast til at den norske regjeringa i union med Sverige på slutten av 1800-tallet av politiske grunner var imot å bygge Meråkerbanen. Men da var jo tidene annerledes. Meråkerbanen, som opprinnelig gikk fra Trondheim til Storlien på svensk side av riksgrensa, ble offisielt åpnet av kong Oskar 2. i 1882, og ble raskt en viktig transportåre for tømmer og trelast. På starten av 1900-tallet toppet den statistikken over all godstrafikk i Norge. Sånn har det vært nå i moderne tid, men med elektrifiseringen går Meråkerbanen på nytt inn i spennende tider. Det prosjektet her, vi går ut på at vi skal elektrifisere jernbanen fra Trondheim til Stjørdal og Meråkerbanen fra Hell til Storlien. I tillegg skal vi ta med oss Stavne-Leangenbanen i Trondheim. For å få til her så må vi også bygge en omformerstasjon på Hell som skal skaffe strøm til disse strekningene. Vi må skifte ut og utbedre en lang rekke overgangsbruer for å gi plass til kontaktledning under. Vi må utbedre nesten 3 kilometer med tunnel. Og vi har signalarbeider og sporarbeider. Vi har valgt å dele inn prosjektet i 3 delprosjekter. Det er da KLAT, inklusive jernbanetekniske fag. Det er overgangsbrua, og det er Hell omformerstasjon. Dere skal få høre mer fra de enkelte delprosjektene etterpå. Bane NOR sine verdier, åpen, respektfull, engasjert og nytenkende, er viktige ledestjerner for prosjektet. Vi har valgt oss ut én verdi som betyr ekstra mye for oss, og det er nytenkende. Med utgangspunkt i den verdien har vi laget noen handlingsregler som skal inspirere oss til å opptre som en fremoverlent prosjektorganisasjon som tenker nytt. Vi utfordrer etablerte sannheter og heier på nye løsninger og arbeidsmetoder. I Trøndelag har vi mange gamle bruer over jernbanen, og jeg tenker ikke på bruer fra våres levetid, men gamle trebruer helt fra 1800-tallet. Den gangen tenkte man selvsagt ikke på at de måtte være høy nok til at kjøreledninger med strøm til toget skulle ha plass. For å kunne gjennomføre elektrifiseringen er det nødvendig å tilpasse for moderne teknologi. Noen bruer kan tilpasses, mens andre må rives for å bygge nye. Og noen, som har tilpasset jordbruk for 100 år siden, blir ikke erstattet. Ja, da står vi ute på Været, den største leveransen for E3 overgangsbruprosjektet. E3 da, består av 19 overgangsbruer langs Trønder- og Meråkerbanen, der 6 av dem skal bare ha sikkerhetstiltak, for de er allerede høye nok for å ha K-ledning. Og så er det 5 bruer som vi river, som vi ikke bygger opp igjen. Og det er jo litt for å spare penger, og man har sett på bruken da, at det ikke var nødvendig å tilbakeføre den broen. Og så er det 8 nye broer da, som vi skal bygge ny, sånn at vi får med ny høyde, sånn at vi får lagt K-ledningen under. Når vi bygger ny bro på Været da, så oppgraderer man jo broa litt. Den eksisterende broa, den tåler ikke så mye, så i henhold til reguleringsplanen da, så bygger man en litt sterkere bru som det går an å kjøre over biler som har renovasjon å gjøre, sånn at bydrift får gjøre det de skal ned på stranda. Det er jo ikke det at vi syns at vi bygger bro bare for moro skyld, det er jo for at man skal kunne krysse jernbanesporet trygt.
Elektrifiseringen åpner for økt bruk av grønne reiser i regionen, og det gir ekstra mening til Bane NORs visjon om mer på skinner, sett mindre spor. Når reisene blir grønn, er det ikke bare på elektrisk drift. Bane NOR tar også i bruk miljøvennlige løsninger i arbeidet med å elektrifisere. Delprosjektet består av å montere mastene som strømledningene skal henges opp i. Det skal monteres ca. 2500 master med fundamenter og opp mot 500 kilometer med kabler og liner. Arbeidet skal utføres i en totalentreprise med NRC Group, som har med seg Nordkonsult som rådgiver. Vi bygger kontaktlinsanlegget for å få en mer klimaneutral jernbane. Togene kan fra Trondheim stasjon fortsette å kjøre på strøm helt til Stjørdal og Meråkerbanen og inn i Sverige. Vi prøver også å ha fokus på miljøklimapåvirkningene i anleggsgjennomføringen. Selv om vi skal bygge et standardsystem som er bygd i Norge i nesten 100 år, så prøver vi å utfordre litt sannheter og se på materialbruken. Vi har også stilt krav om å bruke elektriske biler der det er mulig, og elektrisk trekkraft. Når det gjelder materialbruken, så prøver vi å minimere antall master vi skal sette opp, og vi har sett på å endre fundamentene til bruk av lærkarbon og isolasjonskjerne. Vi ser også på gysemassen, eller limet som fester fundamentet til bakken, om det kan bli mer miljøvennlig. Alt dette gjør vi for å få en mer miljøvennlig jernbane i Trøndelag. Et sted må jo strømmen til alle jernbaneinstallasjonene og togene komme fra. Og ironisk nok, den kommer fra Hell. Kraften kommer riktig nok ikke i kabel fra et varmt sted, men fra omformerstasjonen som er under bygging, ikke så langt fra Hell stasjon. Som en del av delelektrifisering av Trønder- og Meråkerbanen, bygger Bane NOR Hell omformerstasjonen på Eidum i Stjørdal kommune. Omformerstasjonen skal stå ferdig i desember 2024 og skal forsyne Trønder- og Meråkerbanen med strøm, slik at dagens dieseltog blir erstattet med miljøvennlige elektriske tog. Hell omformerstasjon vil bestå av 32 MEA omformerenheter som skal forsyne Trønder- og Meråkerbanen med togstrøm. Omformerstasjonen skal operere i samdrift og styrke Bane NORs elkraftsystem for elektrisk togdrift og samdrift med Sverige over grenseovergangen i Storlien. Grunn- og tomtarbeidene blir utført av Tverås Maskin og Transport, som er en lokal entreprenørbedrift, og omformer bygg og elektrotekniske komponenter blir levert av Hitachi Energy. Hell omformestasjonen blir gjennomført med byggherreressurser fra utbyggingsdivisjonen og energiavdelingen i drift og teknologi. Vi erfarer gode kostnads- og kvalitetssynergier ved å samarbeide på tvers internt i Bane NOR, og det er et sterkt engasjement og nytenking i hele prosjektet. Det er mye ulikt arbeid som utføres under elektrifiseringen, og mange som er involvert, både fra Bane NOR og fra våre ulike entreprenører. Det er mange aktører å ha oversikt over for å sikre at sikkerheten alltid kommer først. Prosjektet har nullvisjon på skader og dødsfall, og målet er all hel hjem hver dag. Hva betyr det, Sveinung? All hel hjem hver dag. Det betyr at alle skal komme hjem like hel hver eneste dag fra arbeid. For å lykkes med visjon og våre mål skal vi i Bane NOR være en ansvarlig byggherre. Dette forplikter oss til å være tett på aktivitetene til våre totalentreprenører. Vi skal stille krav, og vi skal kontrollere etterlevelse i praksis. Vi skal følge opp dersom vi ser at ting går i feil retning. Og sammen skal vi finne gode tiltak for å eliminere uakseptabel risiko. På dette viset skal vi, når alt arbeidet er ferdigstilt, se tilbake på et vellykka prosjekt. Der både vi i Bane NOR og våre entreprenører kan klappe oss selv og hverandre på skuldra og si «Det her greide vi sammen». Nå skal dere få høre hvilke tanker andre i prosjektet har gjort seg knyttet til erfaringer, utfordringer, muligheter og annet i arbeidet med grønne spor i Trøndelag. Asbjørn, du har jo lang erfaring som framdriftsplanlegger fra andre bedrifter, men hva ser du som de største utfordringene for ditt vedkommende her?
Det blir litt slik som i mange andre steder, det å formidle budskapet fra plan og få plan til å bli brukt i prosjektet og være nyttig for prosjektet. Selvfølgelig så må planen være god nok til at den er nyttig, men da er det også viktig at den blir brukt og benyttet som prosjektstyring og ikke bare som rapportering som mange steder blir brukt til. Anne-Kristin, vi har jo valgt oss nytenkende som kjerneverdi for det her elektrifiseringsprosjektet. Hva betyr det for deg som prosjektstyrer? Ja, jeg tenker at nytenkende i min jobb som prosjektstyrer, og også litt generelt, er at du lærer noe nytt hver dag innenfor ditt eget fag, andres fag og også verktøy og systemer, men også hvordan du samhandler med andre. Og så har stort fokus på å få til god samhandling i prosjektet, og også bruke en del tid på å snakke med entreprenør og rådgiver om hvordan vi vil ha det i prosjektet. Ja. For det er sånn vi tror oss lykkes best. Høres smart ut. Sigrid, du kom jo inn som trainee i elektrifiseringsprosjektet. Kan du si litt om mulighetene du har fått her? Ja, jeg kom inn som trainee med prosjektleder Jon Petter som veileder. Og som assisterende prosjektleder i den rollen så fikk jeg mulighet til å både lære og bidra parallelt helt fra starten. Jeg synes det var veldig kult å jobbe så tett med erfarne prosjektledere. Og trivdes så godt med at jeg ville jo fortsette som assisterende prosjektleder også etter jeg var ferdig trainee. Og det fikk jeg muligheten til, så nå jobber jeg videre som det og har stor mulighet og frihet til å forme stillingen min da, og ansvarsfordelingen imellom meg og prosjektleder Jon Petter. Ja. Hva er det beste ved jobben din da? Det at man kan bidra med de evnene man har og etter behov da. Som jeg synes er givende og alltid i bevegelse liksom. Ja. Hvordan synes du vi funker som prosjektteam da, Sigrid? Jeg synes at vi er et bra prosjektteam og trives veldig godt å jobbe med dyktige kollegaer i elektrifiseringsprosjektet. Nå tror du kanskje at alt dette arbeidet bare er for å holde hjulene i gang i Bane NOR, men sånn er det jo ikke. Elektrifiseringen er et viktig bidrag til bærekraftig kollektivtransport, slik at vi kan reise rundt i landet og ut i verden på mest mulig miljøvennlig måte. Andre effekter er blant annet at togene blir mer stillegående, det kommer nye og moderne tog med bedre komfort, og Meråkerbanen er rustet opp for å klare flere og tyngre person- og godstog. Det vil si elektrisk togdrift på begge sidene av landegrensen, noe som legger til rette for at vi kan unngå å skifte lokk ved overgangen fra Norge til Sverige. Og dette kan gi en betydelig løft for samarbeidet mellom de to landene, og vil med stor sannsynlighet kunne påvirke både dem som bor på norsk og på svensk side. Jämtland vil da nesten bli som en del av Trøndelag, med Værnes som hovedflyplass, og Åre, som da er Nord-Europas største skidestinasjon, vil bli lettere tilgjengelig for de norske tilreisende. Det vil i fremtiden være lagt til rette for direkte togforbindelser mellom Trondheim og Stockholm, og godstransport via Sverige ligger det et stort potensial i. Dette vil kunne binde Norge sammen med resten av Europa, men også Jernbane-Norge vil bli knyttet sammen på en annen måte dersom vi bruker det svenske jernbanenettet, slik at vi kan ta tog fra Trøndelag opp til Narvik. Sammen med andre prosjekter og tiltak som gjøres i Bane NOR, så vil dette gi et betydelig løft for regionen. For å legge til rette for implementering av de her nye bimodale togene, så har det blitt investert i oppgradering på stasjoner, og det er økt vedlikehold på Meråkerbanen. Når de nye togene blir tatt i bruk, så vil dette gi en bedre komfort, mindre støy, økt kapasitet og ikke minst en mer bærekraftig og miljøvennlig togreise. Spesielt når det lar seg gjøre å kjøre 120 km på en elektrifisert togbane som bokstavelig talt strekker seg fra fjord til fjell.
Det er en utfordring at mye av arbeidet skal foregå på tidspunkter når det ikke går tog. Det betyr mye nattarbeid i tett befolket områder. Det er krevende både for Bane NOR, entreprenørene og for omgivelsene der det jobbes. Sammen med sine entreprenører har elektrifiseringsprosjektet som ambisjon å holde alle berørte parter godt orientert om det som skjer. Ikke bare berørte naboer, men også skoler, campingplasser, velforeninger og fiske- og jaktforeninger blir orientert om hva elektrisk jernbane betyr for dem. Bane NOR bruker fellesskapet sine penger på å modernisere og utvikle jernbanen. I prosjektet er det derfor viktig med kostnadsfokus og avslutning til planlagt tidspunkt innen utgangen av 2024. Ambisjonen er at ettermælet til elektrifiseringen skal være at det er samfunnsnyttig og har bidratt til modernisering av jernbanen og et mer bærekraftig reisetilbud for personer og frakt av gods. Og at alle kom hel hjem hver dag. I dag er det 1. april, og det her er absolutt ingen aprilspøk. Men det er sånn at jeg begynner i dag i ny jobb. Og da vil jeg overrekke stafettjakka til Ola. Ja, det kjennes bra ut. Gjør det? Gjør det? Ja. Bra. Ja. Tar jeg blindlåsen nå, for jeg er helt sikker. Ja, ja, ja. Men da blir det bra. Jeg er helt sikker på at dere der blir veldig bra, Ola. Så jeg ønsker deg riktig lykke til med E10-prosjektet. Takk for det.